Ja, da er tirsdag den 10. februar kommet, og jeg startet over Bosselfjellet. Tur til Tana nå. Skal overnatte i Tana til i morgen. I morgen så skal jeg mest sannsynlig opp til Njorga med tur. Kjøp meg litt alkohol, gi meg bilen igjen, og starte til Kirkenes. På torsdag så flyr jeg ned til Oslo for å møte god gutta. Det blir deilig. Det er først en times kjøring på fjellet på natta. Klokka er straks 11:30. Uhøy! You don't always have to fuck your heart. In fact, sometimes that's my plan to do. Ja, ja. Da vi på tur. On the road again. Hva du sier til det? Jeg fyller bensin og sanser på om jeg kommer seg over Sennelandet. Senna. Yes, paling that oil. Who's nailing paling? Da har jeg gjort mitt første stopp. Jeg har brukt mine første penger på denne turen. Jeg måtte fylle bensin for bilen. Og det er jo faen ikke billig. Så det var 522 kroner ut av de 3000 jeg har til å bruke på turen. Men jeg fikk 45 liter, så nå kommer jeg med til Kirkenes. Alle de små lysene du ser der er biler. Det går helt opp over den skavlen her som vi ikke klarer å se. Der er bommen. For it to open. Open up this shit already. Open this fucking plate up. Sitting here. Runken all day. Ja. Vi vet jo nesten ingenting, for det er jo ikke dekning, det er jo ingenting. Vi har selvfølgelig glemt det som våres. Vi har, er fri for strøm på dataen. Jeg har ikke, selvfølgelig ikke ladet den. The biggest struggle is no porn. Det nærmeste jeg kommer runkemateriale på telefonen, det er utrolig bilder av noe shiny jeg har fanget på Pokémon. Hvor lenge har vi stått der nå? 2 timer sikkert. Ja, garantert. Hvertfall. Jeg har faen ingenting å gjøre for å få tid til å gå. Man lurer liksom, hva skal man gjøre? Skal man vente? Skal man la være? Skal man fære tilbake? Skal man ta en annen omveien? Skal man kjøre den lange omveien til Lakselv og til Karasjok og så derfra? Quello. Good morning, son. Ja, hva er klokka? Ja, hva er klokka? To snart. Ja, jeg tror det er 2. It's 2 o'clock, exactly. Hvor lenge har vi vært, jeg håper å si, on the road? 9 timer, i hvert fall. Tired of this shit. I wanna get to Oslo. Så vi har faen kjørt en 4 timers omvei. 4 fuckings timer, der har du det. Men 9 fuckings timer i en bil, nesten. Da hadde vi bare kjørt direkte den veien, så hadde det tatt oss 5 timer totalt, og det blir nesten sånn som vi kjørte Varde, men allikevel. Ja, ja. Da hadde vi spart oss utrolig skydy opp og ned, og faen i helvete. Ja, det er i hvert fall i Alta, så det er ikke noe vær som kan stå på for å komme hit i hvert fall. Nei. Så jeg bare ser om vi kommer oss med fly i morgen, det får vi jo satse på det beste. Good morning, son. Morning. Oh, fuck yes. Sånn og gjeldig med været. Jeg vet det er fint vær. She mean. Fuck yes, nå skal vi til Oslo, nå skal vi drikke oss full, nå skal vi ha det artig. Åh, endelig. Fy faen, jeg gleder meg sånn til denne dagen. Check out this fine honey over there. Check nipplene mine. Check nipplene mine. The girl mix. The girl mix. Ja, klokka er i sykehjel på morgenen min. Og det er ikke mange ting bare til at jeg skal møte guttene mine. Åh, jeg bare skulle bare be meg litt først. Så man ser helt fin og flott ut.
får jeg kjønnsvaret litt av ansiktet. Nei, så da tar man snart toget bortover og møter den til en god øl og bare... Jeg står jo bare beina og freser mens dere lurte. Over og ut. Så du tar oss en flyplasspils. Deilig. Vel fortjent. Det er ikke mange plasser det er godkjent å sette sånn her klokka 11 om morgenen, men det her er definitivt en av dem. Jeg kommer til å være så jævlig blakk etter denne helgen her. Ja, fy faen. Glemmer til å ete kebab. Å, fy faen. Det blir nice. Sjekk ned planen min, da. Hashtag check nips. Åh, han er så rå. Nei, ta alle lasaronene der ute, skål. Shut up, bitch. Låt oss en god luft. Shake nipplen litt. Shake nipplen. Pepperoni. Takk vel. Gleder meg til å ta meg en øl. Tenacious D-serien. Den hadde 3 episoder eller noe sånt. Det var ganske bra. HBO, bitch. Så du drikker hvitvin. Gleder meg til å komme på flyplassen, så jeg kan drikke meg full. Where are we at now, bitch? Got it on the airport. But, yes. Åh, oh, det er bare å gå ned og få tak i bagasjen sin og treffe han, Fredrik. Yes. Iggy Azalea og Charlie XCX på NRK P3. Silje, hun på Gardermoen for å snakke med folk som nettopp har landet, fordi vi ikke hadde råd til å sende den på tur selv, så snurte hun på andres reise. Og Silje, har du funnet noen folk? Ja, du, vet du hva? Jeg fulgte pizzalukta, så nå har jeg forvillet meg inn på Peppes pizza, satt meg ned med et bord her med 4 gutter som akkurat har kommet fra Alta. Ja. Hvem du? Patrik heter jeg. Patrik, og... Kom videre. Fredrik. Ken Roger. Hvorfor er dere her? Nei, vi skal på Tenacious D-konserten i morgen. Hva for noe? Tenacious D-konsert. Tenacious D? Det har jeg aldri hørt om. Har du aldri hørt om Tenacious Nei? D? Nei. Hva faen? Tenacious D er jo helt rått rockband. Og spiller metal, og de er jo helt utrolig på scenen. Hva faen? Du må jo ha hørt om dem. Nei, men det er greit. Men det, er de store i Norge? Det er første gang de er i Norge, er det ikke det? De er så store at billettene blir solgt ut på 5 minutter. Så... Så Silje, du, ja. Du må be deg synge den der Fucker Gently til deg, for det er den mest kjente låten de har. Hva sa du? Syng den mest kjente låten de har. Nei, de har. Gjør det. You don't always have to fuck her hard. In fact, sometimes that's not right to do. Sometimes you've got to make some love. And fuck her, give us the smooches too. Sometimes you've got to squeeze. Sometimes you got to say please. Sometimes Tusen you got takk. To say hey. I'm gonna fuck you softly. Du visste det, du. Du, vet du hva? Det her blir jo en fantastisk konsert. Det blir helt topp. Nå sitter ikke her og koser ikke med sommersbysider og ringnes og... Det må være på stell når vi skal være på stell. Vi nordmenn er jo de som reiser mest i hele verden, visst nok. Hva er liksom, for at det skal bli en bra tur, hva er det som må til da? 3 ting. Det er 3 ting som er viktige. Det er drikka, det er kompiser, og så er det varmt omslag rundt flesketorpedoen. Hæ? Det her, ok, dette er... Det her er live radio, jeg begynner å snakke sånn her. Ok, nå har du funnet gutta krutt. Er du enig i dette? Er det deg 3? Ja, hva sa du, Niklas? Ja, nå har du funnet gutta krutt her. Hva var det han sa? Det er gutta krutt. Gode gutta. Du får jente det. Drikka, gode gutter, fine kvinnfolk. Ja, og det finner ikke her i Oslo, eller? Ja, det er masse fint av det på gata her, vet du. det som sprader rundt på gaten oppe i Finnmark, det er jo allerede oppbrukt, så det er ikke så særlig. Hæ? Er det sånn, altså? Ligger alle med alle?
Ja, det jo ikke så mye av kvinnfolkene der oppe, ja, det, så det går liksom litt på tur. Hva mener du nå, at det få kvinnfolk, eller bare, hva, nå må du utdype? Ja, altså, det jo ikke så mange brukbare kvinnfolk der oppe. Nei, fy faen. Vet du hva, nå må jeg liksom forsvare deg. Altså, jeg dikker liksom sånn kremgutte da. Jeg skal... Du ser på gullet av nord her. Oi, oi. Ja, det jo ganske... Her krem, det krem av Finnmark, de som sitter her nå. Ja, Silje. Isen bak. Silje. Vet du hva? Jeg tror vi kjører låt, da, så får du kose deg med de gutta der. Det høres ut som en ganske gøy fest. Det var helt topp. Vi overlater Silje til fest på Gardermoen på Peppes. Ble det litt for drøyt, det? Nei! Du kan ikke forvente han, da. Nei, det er greit. Patrik, hva i helvete, jeg ville faen ikke gått her, da! Har du røde? I just did. Shit. Me and Kyle, we looked at each other, and we said, okay. Vi er de fem bandene og niks. Akkurat det. Det skal du ikke ha. Den her jo lagt i rekkefølgen. Sånn som konsertet her. Vi koser oss som faen, og det veldig enkelt å se hvem som sitter og drikker og koser seg, hvem som liker å skille seg ut, og hvem som sovner. Kom igjen! Chug it! Progress! Fy! Hva er det da? Chug it! Åh, jeg gikk godt det! Åh! Jeg gikk ikke å chug det! Faen! You know, his name is Kyle of Gas! Kyle of Gas? Hva du sier, Patrik? Vi er bare på folks. Det er det vi er. Det er det vi er. Vi knuser dem. Yeah. Den som tar den her, den god. Ok. Oh my god. Nei. Ah! Filmer du med Adrian? Ja! Jeg vet ikke hva det er. Ok. For deg hvis det bare er band, eller artist. Nei. Kurt Nilsen! Kurt Nilsen! Jeg hørte da, Kurt Nilsen. La meg tenke. Men hva sa du det? Snapp deg ned. Jeg mener noe av She's So High. Nei, det ikke det. Jeg vet! Push! Push! Ja! Kurt Nilsen! Hvorfor har du satt på at det er ikke sti? Så jeg skal klatre i meg, hvis jeg får gist på meg når jeg har gått i en eller annen skade. Du får det i deg! Og sett at det var en kuk som stod oppe på en svær bygning.
Jeg fann klatret opp, loddrett opp gjennom veggen. Her, Spider-Man. Der, du hadde klort deg oppå. Jeg hadde klort deg. Du hadde fingret igjen. Fy faen, det var jo jævlig bra utsikt. Slå den gjerne stumpen i det. Der stiller vi opp over anlegget. Gutta krytt på tur, va? Ja, du gikk hår når du drakk. Du var så klar for å knuse folk. Ja, det var klart å streve her, da. Det var så dårlig. Faen hvor deilig her Freya bygget er. Fantastisk godt. Du tror jeg har fått gullfunnet av Nord her? Ja, det er jo gullet. Ja, vi er gull i planen. Krem de la krem. Jeg er også litt med på det her. Dream de la min. Ja, faen, Nils. Gå bort. Vi skulle ha gull i fra nord her, Nils. Ikke sølv eller bronsje. Nils, elsk meg. Mini-min. Det står mini-min-min-min. Gå inn her og si om det står. Håndtere min-mini-min. Får du hilse på han mini-min? Skulle vi ta og skaffe oss en sånn her? Cream shaker, vi har sånn. Har vi det? Ja, du. Det er jo mamma. Ja, hvor de har. En cream shaker, hun er jo en cream shaker. Åh, jeg skal bli smaker. Douchebag. Faen, da får jeg aldri til å komme. Da får jeg aldri komme på besøk igjen. Guitar of Destiny. Ok, her er det nærmeste polen. Skulle bare sitte og bli for noe ødeleggende. Kom på, guys. The boss. Nice call. Det er rock i sted. Det er det som skal se på deg. Det er steint. Det er kort som er gav. Klar det? Vent! Fy faen, du er en sadistisk! Have a soul. Yeah. Yeah. The greatest song in the world. No. This is a tribute to the greatest song in the world. All right. It was the greatest song in the world. Det er ikke en spesialangrepp.
Super, super effektiv. Super effektiv. Kjærlighet til første knull. Det er han som tar imot. Åja. Det skal vi dele 50-50. Nei, jeg tar imot. Du bare, det er bare... Vil det vært fysisk mulig at man begge knuller hverandre i ræva samtidig? At man begge hadde sin kuk inn i ræva til landet? Ikke med min heller. Det vil jo være mulig hvis jeg har en pikk fra skrukken og bakover da. Ikke i stedet for forover, men bakover. Å fy faen! Jeg smører meg selv inn med masse kvinnesmør. Økologisk kvinnesmør, må du huske. Med masse økologisk. Ja, ja, pianosmør. Og så springer jeg gjennom butikken. Så springer jeg gjennom butikken etter... Ja, men jeg springer gjennom butikken med det, men rett før det her da. Så det er reklamert for unga at det er barnebuss og søkker av. Og... Hei, hei, gutt! Ja, nå... Det der blir... Det slutt, slutt! Slutt med den dunkingen! Du, Bjørn, nå må du komme og sette deg! Bjørn! Jeg ble så forferd! Det var jævlig elegant! Gjør mye da! Nei, nei! Du, plukk opp. Plukk opp etter det. Plukk opp etter det. Fy faen. Nei, det lukte å komme før du slapp deg inn. Jeg slapp jo en teaser. Det var som det. Jeg fikk en plukk. Nei, faen! Det lukte av søppel, vet du. Det er svartsekk. Det er svartsekksøppel. When you play with Nickelback backwards, you hear the devil. But even worse, if you play it forward, you hear Nickelback. Hva går bra? Du gjorde det. Nei! Til og med da jeg kom inn i vaskekallingen, så vasket der inne. Da var det køy, hva du får med, og hun bare... Alle frykta av det, alle frykta av det. Lærne har frykta av det, alle. Fett det telt det her. Nei! Hæ, nei! Hæ? Det tok til Namsja? Du, Roger, har du merket at han Martin har tatt deg litt i håret? Nei, kom og... Hver gang han har gjort det, så er det ballhårene til han Fredrik. Rett fra den her. Ja, men skjønte ikke vi det, jo. Men jeg håper på at det ikke var det. Da får vi ikke rive med, du. Oi! La meg ta beltet før du begynner. Har du ikke tusen på deg? Går du kommando? Bli med! Det er kommandosentralen. Den der er lastbilen. Ja. Vær snill. Vi måtte jo ha brukt masse tid på å pakke, og ta ting, og rødda og sånt. Så hvor skulle dere bodd? Berløv og... Ja, det er en billig. Nei, vi hadde funnet sted, gud. Og tante bor rett oppe, vi kunne bare krasje oss og seks takk. Ja, vi bare seks takk, bare se på sofaen. Det er rett der som jeg gjør det, som vi har fått der i... Hører du det? Ja, det er ganske bra. Ja, ok. Jeg kan ikke si det, jeg må jo si. Da har vi B-planen vår. Et gammel, et... Ja, men du, de så jo bare rett og slett på boksen. Nei, det skjedde. Ja, men helvete! Streng og bryd, helvete! Hva, for streng av? Streng og bryd, helvete! Nei. Er dere fette retard? Det er jo bare en ny lån. Det er jo ikke så. Ha det strengene.
Kan du enda spille djent? Adrian, tent det. Bli opp. Det er fortsatt å kjøre til Ingar, og du kan meg ødelegge. Nei, vent da. Ta opp kjempen. Det er ikke langt enn å sette det. Det er dypt rødt. Fikk Jonsen i lundryggen. Jeg ble så for faen. Gumbaya, my lord. Gumbaya. Nei, det der er pinlig. Det der er pinlig. Akkurat. Hallo, det er lørdag, 14. februar, valentinsdagen. Klokka er nå 8:50, og foreløpig er jeg alene på hotellrommet. De andre guttene er bort på den irske puben, som er naboen vår. De kommer snart hit, hvor vi skal drikke oss litt opp før vi er ferdig på byen igjen. Siste kvelden i Oslo, og jeg er jævlig spent på å se hvordan det blir i morgen når vi skal ferdig i 6-tida. Fly til Kirkenes, og så kjører jeg hjem. Jeg håper jeg er nok til å kjøre. Men fy faen, for en tur det har vært pissro. Åh, det var ikke nysg, de var bra. Jeg kunne ikke. Fy faen, verdt alle pengene. Jeg måtte betale mer enn dobbelt for billetten, men det var verdt det. Satan. Og se han Kyle. Åh, han er så feit. Han er så rå. Jeg elsker han Kyle. Skulle ønske jeg kom frem dit hvor Jon Vidar og de andre sto. Men jeg havna jo midt i publikum, så jeg kom ikke helt frem. Men dæven, det var bra. Se senere. Det var en gang tatt av bilde. Flytt av skålet, hva? Irsk pub, 20 år. Og vi gikk alle 10 år i dag. Den feiteste burgeren noen gang. Patrick, hvis han sier hubba bubba, hva sier du da? Tropisk aroma. Vil du finne Asians i Oslo? Jeg elsker asiatisk mus. Det er det sykeste. Jeg også. Hest on this name. I turn to you, cause you are the only one. Så begynner han å filme. Det var to mannsfolk som var på fisketur. Så sier han ene, han setter hele garnet om seg, så sier han, damn, drit. Så blir jeg stille en stund. Så sier han, skulle ikke du gå dritt? Nei. Jeg skal bare kose litt med han først. Jovidar! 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 Jeg hater Jovidar! Jeg hater alle! Her er på kamera, sånn! Så jævlig! Her er random keys, hva? Hva sier du for noe? Tjene, skal du til studentene? Prisjonsstudenten! Skal du til studentene? Hva heter du? Heter du Simensen? Nei. Simensen. Hva du heter for noe? Hva du heter for noe? Gjør han! Hva sa du? Hva du heter for noe? August. Jeg heter Ben! Ja. Nei, hold nu kjeften i sunnet. Vi er 20. 20, ja. Hva du er for noe? 30 år? 40? 40? 40, du er sånn 25. Jeg er 19. Du er 19? Seriøst? Hei faen! 19 år i midten. Fikk du sånn her voksehormoner da du var liten? Ja. Du fikk det presset i deg som en barn, va? Ja. Peisa det i deg, rett og slett! Er det rolig på studentene da? Vi er ikke på studentene, nå skal vi ta og peise på! Det er rolig, ja! Det er han som tok oksa i deg, ba! Studenten! Vi drikker oss driting, så du skal være med, ba! Få en øl til 49 kroner! Du vet!
Så sier Hubba Bubba, hva du sier da? Da sier jeg... Blubby Bubby! Da sier jeg... Kjøbbo Glikker og Bollinger. Da, du, Fadig, Fadig, da sier jeg... Vi sier, vi sier... Sorry, man. Si om turen så langt. Snart ferdig. Det kjennes for bra akkurat nå. Er det noe mye lettere i baggen mine når jeg har det her brettet med øl i? Alt i alt så var det en helt fantastisk tur. Vi hadde det skitartig hele veien. Jeg har nå over 3 dager suttet og gått gjennom alle klippene som jeg har hatt. Fra alle telefoner og kamera og alt. Og jeg føler at jeg ikke klarer å gi slipp på noe av det jeg har filmet. Det er derfor den er blitt så lang. Og en del masse som jeg har vært nødt til å ta vekk bare for at det ikke er verdt å ha der. Og det er også ting som jeg egentlig hadde lyst til å ha. Tusen takk til alle som var med på å gjøre den reisen der så fantastisk flott. Takk til deg som har sett på, selvfølgelig. Så ses vi plutselig igjen når gutta og krutt tar seg en tur til en eller annen plass, hvem vet. Over og ut.